har vi gått med träcklingen. Den tornado Bergen Vinterlig. Den här fantastiska kompet. Det som vi fått det. För att logistiken ska gå så tar vi ett sjättedivisionslag över till gruppen här med syvdivisionslagarna. Då är vi klara till träckning. Ja. Så, lag nummer 1 i gruppe 1 blir Vadmira 2. Så blir det lag nummer 1 i gruppe 2. Flaktveit. Det var ikke det. Så blir det lag nummer 1 i gruppe 3. Det blir Kjærgaard. Og så får vi kontrollere den siste. Det går ikke det, Jan! Bøvne 2 går i gruppe 4. Er det noen fra Bøvne her? Ja, så bra. Så blir det lag 2 i gruppe 1. Bare sjette divisjon. Det blir Fana 2. En tøff gang på at vi har. Så er det trekning av lag 2 til gruppe 2. Flappet, det er allerede trekket. Så har vi et mål. Ja, spennende. Ikke hver dag vi trekker på denne måten i 5. og 6. syvende. Det var gøy. Så er det lag nummer 2 i gruppe 3. En fantastisk idé disse tornadoene har med seg til Bergen. Så er vi gått til gruppe 3, lag 2. Her har vi da hjemmelaget eller arrangørene Tornado Bergen. Så er det lag 2 i gruppe 4. Og her har vi Bønes idrettslag. Så da har vi fordelt 2 lag i alle gruppene, og skal sette i gang med lag nummer 3 i gruppe 1. Vadmira, Fana, og så kan vi se hva det tredje laget blir. Her har vi Hasund Hund. I gruppe 2 har vi Kartveit og Eidsvåg fra før, så tredje laget blir. Åsane gutter fotball. Det er lokalkjø mot Eidsvåg og Kartveit. Det er en interessant gruppe. Så er det gruppe 3 lag 3. Ja, her ble det Krabbe 2, som blir lag 3. Og riktig går at den beste er fra Sund 14, den er. Så må du være super, da. Veldig bra. Lag nummer 3 i gruppe 4. Og vi
så er det to lag fra Kjetil Jonsson. Det ble Arnav, Bjørnav 2. Så siste mål, 8 lag skal fordeles. 7 divisjonslag, 13 divisjonslag. Så er det lag med 4 i gruppe 1. Matmyra, Fana, Harsund og Hovding 2. Ja, dere skal få slite hverandre. Mange gode lag. Så er det lag 4 i gruppe 2. Det er også en tøff bulje med lokale oppgjør. Her blir det Smøros 2. Så blir det fjerde laget i gruppe 2. Så er det gruppe 3. Vi har Fjerga, Nardo og Trappe 2. Og det fjerde laget blir... Libido. Libido. Så er det siste fjerde laget i gruppe 4. Bøgne, Bønes, Arne Bjørnar. Og så kommer fjerde laget. Det blir Djerv 3. Er det noe fra Djerv her? Ja. Så er siste lagene som ringer bølgene, lag nummer 5. Og i bølgene så blir det siste laget Lyseklass der. Så blir det siste laget i gruppe 2. Dette blir Bergens stjerne fotballklubb. Gruppe 3. Femte lag. Skansebyen Valmø. Og så siste. Og det ble Karlansheim. Så er alle gruppene, alle bølgene klar. Gruppe 1 blir Vannmyra, Fana, Harsund, Hovding, Lysekloster. Gruppe 2, Flakkveig, Eidsvåg, Åsane, Smøros, Bergensstjerne. Gruppe 3, Kjerga, Tornado, Tornado Bergen, Krabbe 2, Libido og Skansemyra. Og gruppe 4, Feilunge, Bønes, Arne Bjørnar, Gjerm og Karlansheim. Så da skal vi trekke trekningene ferdig, og da må vi ønske alle sammen lykke til i turneringen. Og lykke til i turneringen, og vite at jeg skal følge med på nettsiden og følge hvordan det går dette her. Jeg tror ikke dommerne, hvordan gikk det, hvordan oppklosset seg nå. Så vi får tilbakemelding på Inside Information. Men lykke til alle sammen, og en god fotballsesong 2018. Arrangementet her i kveld. Vi på vegne av Tornado Bergen og alle andre lagene her i kveld, så ønsker vi å overrekke en sjekk på 5000 kroner til Fair Play-arbeid i Hordaland Fotballkrets 2009. Tusen takk. Den skal komme godt til.